Jeg er da rådgiver i virksomhet fritid i Sola kommune. Jeg har også med meg fungerende fritidssjef, hvis det blir noen spørsmål etter hvert. Men vi som alle andre fikk jo da dette spørsmålet fra Bufdir. Hvordan ivaretar de knutepunktsfunksjonen i kommunen deres i fjor? Og da lurte vi veldig hva de mente med det. Men når vi fikk diskutert det litt, så begynte vi å si ja, det var et bra uttrykk for det vi prøver å få tid her i Sola. Ja, ikke dit vi skal gå. Fordi vi har drivet på med et endringsarbeid i ungdomsarbeidet i Sola, nå i de siste par årene. Og da ga vi beskjed at hvis jeg skal snakke om dette, så må jeg snakke om endringsarbeidet vårt. Og jeg tror kanskje at det er kjekt for dere å høre litt hvordan vi har tenkt. Da vi svarte, da var Solveig, altså statsråden er Solveig for oss i Sola kommune. Da sa hun litt, vi brukte langt mer enn 250 tegn, som vi da skal begrense oss til. Men da vi skrev i fjor, da var jo at vi hadde tre hele stillinger som fritidsveiledere, som skulle veilede barn og unge til positiv fritidsaktivitet. Og det skulle de gjøre med å bygge bro over til det frivillige organisasjonslivet. Og i lag med heimen. Og vi har også et godt tverrfaglig samarbeid i Sola, og vi jobbet på den tiden med en rullering og en handlingsplan for fattigdom. Men før jeg går videre, så tar jeg dere med til Sola. Vi er himmel, hav og hvite strender, og masse drager i luften. Det er en av dem. Men vi er også en kommune i sterk vekst. Vi har nå i underkant av 26 000 innbyggere, og vi har 25 000 arbeidsplasser. Det vil jo si at det er mye innpendling til vår kommune. Og nå er vi vel litt redde for at de arbeidsplassene er litt i fritt fall. Fra å være en kommune nesten uten arbeidsledighet, så er vi blitt en kommune med den høyeste arbeidsledigheten i Rogaland. Og det skyldes jo selvfølgelig for at vi er oljekommune. Det er vi som oljekommunen, for å si det på den måten. Vi har tre sentrum i kommunen vår, som historisk, tradisjonelt, skal ha hatt like gode vilkår. Og vi har jo selvfølgelig hatt en god økonomi i mange år, og det har resultert i at alle tre bydelene har hatt store, altså vi har flotte idrettsanlegg. Symjehaller, idrettshaller, fritidsklubber, ungdomsskoler. Veldig godt utbygd. Og vi har vært i sterk vekst. I det siste så sier vi at det er nye boligfelt som plopper opp i alle tre bydelene. Men vi er jo også da i en veldig sterk endring, selvfølgelig. Lavere skatteinngang. Vi må begynne å tenke på andre måter i Sola kommune. Og vi har et stort FFF-arbeid innad i kommunen. Forenkling, fornying og forbedring. Og selvfølgelig som alle andre kommuner i Norge, så ser vi mot denne 3.0-kommunen da, der vi skal samarbeide i lag med innbyggerne om tjenestene. I denne kommunen vår så har barne- og ungdomsarbeidet da har vært prioritert av et tverrpolitisk miljø. Vi har alltid hatt det godt, vi som jobber med barne- og ungdomsarbeid i Sola kommune, det tror jeg kan si. Og det sier jeg ikke fordi at en tidligere kommunestyrepolitiker sitter i salen. (laughs) 6.500 barn har vi å forholde oss til, og 3.500 familier med barn. I 2012 så overtok virksomhet fritid støttekontakttjenesten fra bestillerkontoret, og vi bygde opp en fritidskontakttjeneste. Og har per i dag ca. 90 fritidskontakter. Men da var vi altså i modus i fritid, fordi at vi var ikke fornøyd med ungdomsarbeidet vårt. Og det kom litt krav innenfor fra våre klubbfolk at det funket ikke. Vi må gjøre noe annet. Vi må bli mer fleksible.
Vi hadde ungdomsmedvirkningsaktiviteter der ungdom også bar om noe annet, som var litt annerledes enn det vi hadde fra før. Og vi har jo endret oss i disse klubbene våre, og da vet de som sitter i salen og jobber med ungdomsarbeid, vet jo, er det noen som er endringsvillige? I en kommunal administrasjon så er det ungdomsarbeiderne, for ungdom og ungdomstrender skifter stadig vekk. Og vi hadde endret klubbene våre mange ganger, men nå følte vi at vi måtte vokse litt ut av klubbene. Så det var tre ting. Sola kommune vokste. Og boligfeltet poppet opp alle plasser, og kommunen fikk strammere budsjettramme. Vi må forandre oss for å møte framtiden i Sola. De utfordringene som vi så da i 2012, vi begynte jo i 2012 da, det var at det var et nedgang i besøkstall i de kommunale fritidsklubbene, men også ja, de frivillige organisasjonene, ja, menighetene som hadde ungdomsarbeid. Vi så også at flere unge ikke var, var lite fysisk aktive, og selv om vi hadde masse flotte anlegg for organisert fritid, så manglet vi kanskje litt arenaer for ikke-organisert idrettsutøvelse. Vi så at valg av fritidsaktivitet var veldig sterkt foreldrestyrt, og at det ble vektlagt mye mer kompetanse. Og jeg kan nevne da at for eksempel i fritidsklubbene våre så hadde vi flotte ung til ung dansegreier, hiphop og alt mulig. Men tror de ungdom kom? Nei. De reiste i Stavanger og Sandnes og betalte i dyre dommer for profesjonelle dansekurs. Så var det klart, digital utviklingen gir veldig mye sosialt samspill hjemmefra via mobiltelefon og datamaskin. Ungdom hadde ikke lenger slik sett behov for å møte fysisk. Og livet på nettet gir mye godt samspill og mye læring. Men det gir begrenset erfaring i mer sosiale samspill i virkeligheten og ansikt til ansikt. Og da, i lag med at, og da var jo du litt innpå, med ungdataforskningen, så sier vi at ungdom har det veldig bra. Men det er en urovekkende stor andel ungdom som sier at de er søvnløse, lettere deprimerte, og noen sier til og med at de er ensomme. Så da måtte vi også, så vi også. Og det siste som vi sa, og det er fra den forskning som du nett nevnte, Senter for frivillig forskning på sivilsamfunn og frivillighet, heter de. Og det er mye kjekt det de driver på med. Og der sa også at frivilligheten var litt, det er lettere å få folk til å stille opp på ad hoc frivillighet. Men det der med jamne møte og trening og alt, hver vika, den var nedgående. Det var altså utfordringene våre. Det vi sa. Så sette vi oss da et nytt mål. Og det var, dette målet var jo ikke så veldig annerledes enn det målet vi hadde før da. Men vi sa veldig klart at alle barn og unge i Sola kommune, de skal gis muligheten til å få en aktiv fritid med positive opplevelser. Og hvordan gjorde vi det? Vi setter oss noen delmål. Vi vil etablere en organisasjonsmodell som var fleksibel nok til å kunne bruke ressursene der behovet og etterspørselen var størst enn hver tid. Det var ikke vi. Vi var ikke så fleksible i det systemet vi hadde. Vi ville sette organisasjonen vår i stand til å veilede barn og unge i skolealder til aktiv fritid og være en brobygger inn mot det eksisterende fritidstilbudet. Vi vil etablere driftsmodeller i virksomheten vår
Så i varetok ungdomsinitiativet i nærmiljøet. Og vi vil etablere arbeidsmodeller som motiverer og gir ungdom kompetanse til å drive egne grupper framfor voksenstyrte aktiviteter. Og ikke minst så vil vi synliggjøre og arbeide for å styrke frivilligheten i lokalmiljøene. Og hvis de tenker da, så sier de at vi ville bli mer utadrettet. Vi ville bruke kompetansen vår og kreftene våre på det rundt oss. Og da måtte vi rett og slett erstatte fritidsklubbene. Og det er jo litt tøft da. Og de erstatter vi med å late klubblederne gå over til å bli fritidsveiledere i hver sitt distrikt. Men de var ikke å botne opp mot drift av en klubb eller et ungdomssenter. For da tar vi mye krefter. Men vi lot vokse fram et ungdomssenter med ungdomsinitiert og ungdomsdrevet aktivitet. Det heter i dag ungdomshuset Feel Good, har base i Sola kulturhus, og funker veldig godt. Vi har også fritidslokaler i de to andre distriktene, Tananger og Dysjaland, der vi også har aktivitet, men der de lokalene er åpnet opp, også for nærmiljøet, for foreldre som kan inn der og ha sine aktiviteter, ha sine møter, klassemiljøaktiviteter og alt. Så at de lokalene der, de er blitt på en måte mer frigjort ut til befolkningen. Pluss at vi selvfølgelig bruker de selv. Jeg skal ikke si så mye om ungdomssenteret, eller ungdomshuset Feel Good, for da lever sitt liv. Men det jeg skal snakke mer om, det er fritidsveilederne. For vi opplever at fritidsveilederne er blitt det der knutepunktet i Sola kommune. Og hvordan jobber nå de? Det forholder seg til barn og unge. De har en fast trefftid på ungdomsskolene, en gang i veka. De har individuelle møter med barn og unge etter kontakt, enten fra de unge selv, eller fra foreldrene deres, eller samarbeidspartner. Helsesøster, ungdomsteam, sosiallærer, kan tipse fritidsveilederen, kan ikke du snakke med den ungdommen. Vi er ikke helt sikre på om hvordan fritiden her ser. De har hver høst, så organiserer de en bli kjent aktivitet for alle 18-klassingene i lag med skolene. Da inviterer de alle 18-klassingene i skoletid til våre fritidslokale, der vi både får presentert Feel Good sitt tilbud og hva de gjør på Feel Good, men ikke minst for fritidsveilederen bli kjent med dem, for å snakke noe om hvordan de kan hjelpe dem, og hva som treffpunkt de har. Det er gullgjevt, for de får kartlagt så mye, og selvfølgelig så er dette i samarbeid med skolen, så skolen har vel kanskje tipset dem også, at det er noen ungdommer de skal snakke litt mer med. Så står de for ferietilbud, selvfølgelig høst- og vinterferie og sommerferie. Og så er det fritidsveilederne som koordinerer ungdommens kulturmønstring. Ung kultur møtes. Foreldre. Fritidsveilederne var deltaker på alle foreldremøter på 8. trinn om høsten. Og på 18. første foreldremøte på ungdomsskolen, der er foreldrene. Det blir litt mindre foreldre utover. Men på første på høsten, der er de fleste foreldre. Og der får de presentert seg selv, hvem de er, hva de kan hjelpe til med. De samarbeider med FAU på ungdomsskolene. De er med i ansvarsgruppe med behov. De initierer og veileder foreldredrevne aktiviteter i bydelene. Og det er også fødselshjelper for nye nærmiljøaktiviteter.
som ofte foreldre tar initiativ til. Og i tillegg til det så får de snakket, i og med at de leier ut disse fritidslokalene, så får de snakket med masse foreldre, for det er mange som skal gi bursdager og klassefester, og de bygger nettverk inntil foreldrene. Skolen. Der er jo selvfølgelig treffplass. De samarbeider med skolen, og da vil jeg si at selv om de har treffplass på ungdomsskolene, så reiser de gjerne ut på barneskolene hvis det er behov for det, og hvis det blir bedt om å komme ut der. De samarbeider om enkeltungdom. Lett for en sosiallærer å stikke hovedet inn til fritidsveilederen og ned der, og si at kanskje vi tenker litt rundt den ungdommen. De samarbeider om kurs for ungdom, gruppe. Nå er nettopp en fritidsveileder i oss, i lag med skolen, måtte trekke ut en guttegjeng, som de hadde litt utfordringer med, og der en lærer og fritidsveilederen vår hadde noen gruppesamtaler med disse ungdommene. De kan bidra med veiledning og hjelp til et godt klassemiljø. De er to av fritidsveilederen vår er artinstruktører, og har artgrupper i ungdomsskolene i lag med enten en lærer eller noen fra ungdomsteamet. Ja, så har det blitt kjent. Ja, jeg må bli kjent arrangementet. Jeg må ikke glemme det. Derfor vi støtter folkehelsemidlene for å ha. Fordi at våre folkehelsefolk, de skjønner jo da at en god overgang fra barneskole til ungdomsskole er gullgjevt. Så arrangerer de, eller har de også samarbeid med elevrådene på skolene. Frivillige organisasjoner. Og det er klart, fritidsveilederne våre skal ha full oversikt over hva som skjer i vår kommune blant frivillige organisasjoner, hva som er tilbud. Og de skal bygge nettverk, de ser, og de bygger nettverk inn i organisasjonslivet med å komme med en ungdom eller to og si at hvordan kan vi tilpasse aktivitet til dere? For jeg har en gutt eller jeg har en jente som har lyst til å være med på fotballen, eller de har lyst til å være med på speideren, eller hva det skal være. Og slik sett så bygger de nettverk inn i frivillige organisasjoner og blir kjent med lederen der. I Sola er vi også med i et pilotprosjekt i lag med læringssenter i Stavanger om et trivsels- og inkluderingsarbeid. Så nå blir kjørt ut i barnehager og blir kjørt ut i skolene. Men våre fritidsveiledere, de er nå blitt kurset i å holde sånne prosesser i frivillige lag og organisasjoner. Der de går inn og kjører et program, informasjon og en metode for å få for å skape hvordan man kan oppdage og løse trivselsproblem. Hashtag mobbe i frivillige lag og organisasjoner. Og de har allerede vært i et fotballag og var veldig vellukket. De trenerne opp mennene som var der sa så godt og kan sette seg ned og diskutere dette her. Hvordan vi kan oppføre oss. Hvordan vi kan se hva som skjer blant ungene. Hva vi skal være opptekende av. Og nå har de fått bestilling fra et annet fotballag for dette her, og dette tror vi det vil ta litt av på. Så skal de, det er ikke kommet i gang enda, men de skal også kunne være saksbehandlere på enkelte tilskudd. Og så har vi har laget en frivillighetsmelding i Sola kommune, der organisasjonene kom til oss og sa at de kan ikke de lage kurs for oss. Vi trenger kurs innenfor sosialpedagogiske temaer. Vi trenger kurs i flerkulturelt arbeid. Og da har vi tenkt å gi dem, og fritidsveilederne vil være naturlige til å holde de kursene. Vi har også samarbeid. Vi hadde for første gang her i vår en kulturfest for barn og unge. En veke i mai var det vel, juni. Og der hadde vi samarbeid mellom alle kulturaktørene i Sola kommune, pluss alle frivillige lag og organisasjoner som hadde aktivitet for barn og unge, som på en måte ble markedsført under vignetten. Se hva som finnes for barn og unge her i Sola. Det var en veldig vellukket veke, og som kommer til å bli gjenteken.
Så samarbeider de med de andre kommunale kulturaktørene. Og det vil si, de sitter felles på kulturhuset. Og Sola kulturhus, der er kulturskolen, der er biblioteket, og der er staben på kulturhuset, pluss oss i fritid. Så det er ganske naturlig samarbeid. Og blant annet så har de sett i gang et samarbeid med biblioteket om en drop-in-tjeneste. Der alle innbyggerne kan komme inn en gang i vika, 2-7 på onsdagen, så er det en fritidsveileder som sitter der og kan hjelpe ditt rette og informere. Så er det selvfølgelig med alle de andre aktørene på innenfor byene arbeid. Og der har vi en lang, og der vet jeg i Rogaland, vet jeg at det er litt spesielt. Men våre den gangen klubbledere har alltid hatt en likeverdig plass i det tverrfaglige oppvekstarbeidet. De har hatt sin fast plass i oppvekstteamet på ungdomsskolene. Og da har de fortsatt med. Det har alltid vært en anerkjennelse på at de som jobber med ungdom på fritiden, de har en unik ståsted for å bli kjent med ungdommene og vite noe om dem og hjelpe dem. Så det har vært veldig bra, og det har fortsatt. Ja, i tillegg da, så er det jo enkeltvis med barnevernet og med flyktningetjenesten og ungdomsteamet som er samarbeidsaktører. Og så har vi bare opplevelseaktører i regionen, da, og da gjelder det jo på disse ferietilbudet der vi kjøper litt tjeneste. Dette synes vi ligner en knutepunktfunksjon, for å se det rett ut. Og det begynte å funke sånn også. Men vi har jo verktøykassa. Fritidsveilederne har fått verktøykassa. For det første så er det med informasjon. Dropp inn på biblioteket som de selv har skapt. De bruker Facebook, ja, alle disse Facebook, Instagram, Snapchat og hjemmesidene. Tidskort så er det meningen, det er ikke kommet i gang enda, at de skal behandle det tidskortet vi har for rusfrie helgetilbud. Vi har også en tidskortsordning for ungdomsdrevne aktiviteter, lavterskel. Vi har et tidskort som heter fritids- og aktivitetstidskort. Og det er litt spesielt i denne sammenhengen. For når vi lager den første handlingsplanen for fattigdom, så fant vi ut at vi må ha en stimulans for at frivillige organisasjoner kan få dekket sine manglende egne inntekter. Og så lagde vi et tidskort som vi kaller fritids- og aktivitetstidskort. Nav sitter med pengene. Men oppmenn, ledere, instruktører kan søke lavterskel til oss i fritid. Vi har en ungdom som trives veldig godt i fotballen. De betaler ikke medlemskontingenten. Vi har porra. Vi kommer ikke i dialog med foreldrene. De er aldri på banen, de er aldri med. Men, altså, hva gjør vi? Ok, sier vi. De får dekka den medlemskontingenten. Lavterskel, helt. Og da, når vi hadde dialogseminar i forhold til frivillighetsmeldingen, så fikk vi veldig god tilbakemelding på den ordningen. Og så sa, det er så herlig, sa lagorganisasjoner. Og det er så godt å kunne være litt rause. Og at vi bare sier, vi skal fikse det. Vi skal fikse det. Bare fortsatt, du. Vi skal fikse det. I fjor så lagde vi delegerte vedtak for 56 000 på den ordningen. Og så har fritidsveilederne, de har også budsjettmidler selv til å kunne gå inn og dekke når de er i kontakt med enkeltungdommer. Til å dekke da, en medlemskontingent eller et par fotballsko eller hva det skal være sånn at de, for at de kan være med. Ja. Og så har vi de metoderne som vi bruker. Og jeg vet ikke om de har hørt å jobbe i forhold til fritid med bistand. Det er en metode som jeg er veldig glad i Sola kommune. Den er utarbeidet, og den er designet av Anders Midtstunstad. Og den er designet for å inkludere utviklingshemmer i fritidsaktivitet. Men metoden er så god at den bare hermer vi. Så vi har hermene i forhold til inkludering av flyktninger og innvandrere, og vi hermene også i forhold til
i forhold til, til vanlige ungdommer som sliter med å komme inn i lagorganisasjoner. Og det er et, jeg kan snakke en halvtime om, om gangen i FNB, men det har jeg ikke tid til. Så er det da dette mobbeprogrammet, eller der skrev jeg mobbeprogrammet, er ikke et mobbeprogram. Beklager deg, det er et trivsels- og inkluderingsprogram som jobber på. Vi har 8 instruktører, så har vi 2 stykk som er under utdanning til Flexid-instruktører. Og de har allerede hatt et... kjenner de til da? Det er et program for de som er tokulturelle eller flerkulturelle for å finne, for å bearbeide disse her identitetene sine. Og de tar opp 12 ulike tema i disse her gruppesamtalene, som går på dette med identitet, tilhørighet, ressurser og mangfold, utfordringer og ulike valg. Og der har vi allerede hatt et program. Ja. Et program som var veldig vellukket i Lærby Sola videregående skole. Jeg er snart ferdig nå. Og så er det opplevelsekortet som vi har hatt i 1,5 år, som vi nå skal fornye i 2017. Men der, vet du, etter evalueringen så har vi funnet ut at når NAV leverer ut opplevelsekortet, så skal han sende, de sende de over til drop-in. Slik at våre fritidsveiledere blir kjente med de familiene som ofte vi ikke finner. Det er så vanskelig å finne disse familiene som sliter. Og så må jeg må si noe veldig fort. Liten tid, jeg må ha litt ekstra jeg også. Så jeg bare skriver prosjekt som vokste ut fra denne endringstankegangen var Sola Malaga. Sola Malaga er et fotballag. Og der er grunnen plass til alle, som ikke finner sin plass i et vanlig aldersbestemt lag. Og dette er ikke aldersbestemt. Men det viser seg at det er en aldersspekter. Nå er det 10-15 år. Og det er plass til alle, og vil ikke være på banen, så er det plass til de enten som linjemenn, eller som ballhentere, eller som publikum. Alle har sin viktige plass. Og da er Sola fotball, som hadde lyst til å gjøre noe sånt, Men de hadde ikke, altså hvordan skal de vite om hvem det er som passer inn der da? I samarbeid med vårt rettelagt fritid, så vi har sine fritidskontakter, inspirerte, motiverte og fikk disse ungene inn. Jeg kan delta. Det er grunnen til at jeg står her, for det er en fritidsveileder som jeg har fått midler på barnefattigdomsmidlene til, som jobber direkte med inkludering av flyktninger og innvandrere. Kjempevelukket prosjekt. Etter 3/4 år så løftet politikerne stillingen rett inn i budsjettet, så vi fikk fast ansatt på henne. Og der kan jeg bruke en halvtime om også, men det er veldig vellukket. Men vi får ikke driftsmidler, så det er vi litt mindre glad for. Men dette... Det var knutepunktsfunksjon i Sola kommune. Takk for meg.